Og nå det virkelig inne blant den tette gruppa her, for det bare 2,3 poeng fra Kritsnar opp til Takanashi, som I ledelsen. Ja, dette holder med god margin. Ja, her kan alle både vinne og havne på ballen. Oi, sann. Hva skjer der nede da, folkens? Skjærhus går rett I reklameskiltene her nede. Smeller ordentlig godt ved siden av oss her. Ja, det ikke bra. Blir liggende der nede. Det så ikke bra ut, faktisk. For har ikke helt kontroll I det. Hun skal skrense sidelengs på enden av sletta da. Og må